tror jeg får lov til å ønske velkommen til møtet på Eskedal. Vi er samlet noen stykker her, de vanlige deltakerne på de siste møtene. Men vi vet at det er også veldig mange som følger oss på nettet. Vi tror at det er mange som har stor glede av disse møtene, til tross for at vi ikke får oppleve den gleden det er å komme sammen i et fellesskap. Sånn sett så kan dette aldri erstatte det å komme sammen som en menighet og komme sammen i samhold. Men vi er likevel glad for når situasjonen er som den er, at vi har dette hjelpemiddelet. Så vi tror mange har glede av det. Det er min far, Torkel Terkelsen, som kommer til å tale for oss i kveld også. Så vi håper at der hvor du er, at du sitter med et åpent hjerte og konsentrert. For det er nødvendig for å få noe ut av en sånn stund. Vi tenkte vi ville synge en felles sang til å begynne med, og det er sangen på 146. Hvilken venn vi har i Jesus. Så da vil jeg venn musikken komme frem. Det er en av oss orkester. Ja, husmøter, det håper jeg vi alle sammen er vant til, at vi ikke bare er vant til Sverige kirke og katedraler, men at vi er vant med det som var i grunn det vanligste i den første vekkelsesider, som har vært opp gjennom alle år der hvor vekkelsen går frem. At vi samles i hus og heimer. Tore, han er vant til at huset her har vært fullt av folk gjennom mange møter. Skal vi synge, så kan vi være med der, og så synge. Og det finner vi da i kapittel 26, og da er vi midt inn i en interessant avslutt av skriften, den tid hvor det koster noe å stå for evangeliet, og hvor de ble ført til rettssalen, sånn som Jesus hadde forutsatt, at der skal måtte møte opp for konger og landshøvdinger, på grunn av tro, på grunn av mitt navn. Så der skal ikke frykte på våren og planlegge noe lange talen, men det skal bli gitt der i samme stund. Og sånn er det at vi finner det, at der hvor Gud er med, der er ordet med.
Er Gud med en som forkynner? Er Gud med en som forsvarer evangeliet? Så følger ordet det mennesket. Ja. Det skal bli gitt deg i samme stund. Du trenger ikke lære på noen bibelskole. Du trenger ikke reise til Amerika på noen bibelseminarer for å lære det. Det lærer ånden deg, hvis du er i ånden. Ja. Og nå skal vi her dele dette ordet fra Apostlenes gjerninger kapittel 26. Og jeg skal bare ta ut av denne lange beretningen, som de fleste der sikkert kan, et eneste vers. 19. vers. Derfor, synes det er underbart å underskrive dette før jeg leser videre. Derfor. Det er rett derfor i dette som Paulus kommer. Så sier han, derfor, kong Agrippa, ble jeg ikke ulydig mot det himmelske syn. Derfor ble jeg ikke ulydig mot det himmelske syn. Vi har jo påskens budskap som sett bak oss, for når det gjelder den tiden av året, som det er mer aktualisert enn andre ganger, og vi har sett Jesus. Han sto innenfor datidens øvrighetspersoner, som var ypperste presten, de religiøse overhodene, Annas og Kaifas. Han sto innenfor Herodes og Pilatus. Han sto innenfor disse romerske toppene, som var i samfunnet. Og det som ble grepet av, når man leser disse beretningene, det er jo den ro som han hadde. Den trygghet som han åndet. Den seier som han hadde over de autoritet. Der han sto ansikt til ansikt med de som menneskesett hadde makt til å ta livet av. Og innenfor guvernøren Pontius Pilatus, så står Jesus, og Pilatus blir forbauset. At han ikke griper til ord og prøver å forsvare seg med alle midler, med nebb og klør. Men Jesus stod fullstendig rolig. Så han rett opp i ansiktet, uten å svare på det spørsmålet han kom med. Og Pilatus, tydelig irritert, sier da, Jesus, bryr du deg ikke om? Han sier, vet du ikke at jeg har makt til å sette deg fri? Og jeg har makt til å korsfeste deg. Da ser Jesus på denne mannen som står der i sin flotte romerske uniform, med vinkler og dusker og bandolerer og medaljer, og alt som en øvrighetsperson kunne ha. Og Jesus står der i sin fattige klær, blodig og forslått. Så sier Jesus, du sier han, du har ingen makt over meg. Nei. Hvis det ikke var det at du har gitt deg ordentlig bra. Ja. Vet du, det er noen som disse myndighetene ikke har noen makt over. Det er de som er i Guds ledelse med sitt liv. Og her er det at vi møter Paulus innenfor Romerrikets mektigste landshøvdinger og dommere, sånn som Felix, sånn som vi møter her Festus, og i dette verset som jeg leste, kong Agrippa. Og vi ble slått også her over hvilken trygghet Paulus hadde. Det var stående foran disse dignitetene, disse høytstående, militært utrustede, utdannede, politisk utdannede, samfunnsengasjerte mennesker. Han stående for det. Og så er han fullstendig rolig i sin ånd. Han har en trygghet. Og han har, hør det her, han har den kompromissløshet som alle har, som har gudgitt kall. Har du ikke et gudgitt kall, så får du begynne å forhandle med de som prøver å gå imot deg. Men Paulus hadde et gudgitt kall, og da trenger du ingen forhandlinger. Da er du trygget under Jesus Kristus. Og her er det at han da fremodig forteller i denne retningen, innenfor Agrippa, og innenfor Festus, og innenfor de andre flotte personene som er her, øvrighetspersoner, så forteller han om den opplevelsen som forandrer hele hans liv. Helt ifra ungdommen av ble livet til denne fremgangsrike teologen, sanhedrinen, i det øverste siktet av den jødiske verden. Det ble forandret. Ikke bare en liten justering, som en liten justering av en religiøs kurs, men en total helomvending. Ja. Fantes ikke noen ting igjen. Han sier, det som totalt revolusjonerte alt hva jeg tidligere hadde trodd på. Det var synet på Jehova, ja, og synet på Jesus. Ja. Det smelter sammen til å bli en og samme person. Ja. Han sa, det forvandlet hele mitt syn, og hvor stort det er. Det som er underbart å se i Bibelen når vi leser om Paulus, det er å se hvordan Gud, han skapte den skapelsesberetningen som vi finner her. Hvordan han skapte de uomskårenes apostlene, Paulus. Det er en skapelseskraft
som kom frem ikke gjennom utdannelse, men gjennom ordet. Det var ordet som skapte denne apostelen, og han ble reist opp, som Adam ble reist opp av søle og leire, så ble Paulus reist opp ved Guds skapevakt. Om det noen gang var sånn som, hvis jeg leser Bibelen, at englene, de fryda seg i sang og jubel når jorda ble skapt. Og det så som at englene, de fryder seg, de gleder seg over en synder som omvender seg. Hvor må da ikke gleden iblant englene ha blitt stor, når de så for sine egne øyne en stivnakka, hårnakka, religiøs banditt blir frelst så til de grader som vi leser om her, det møte som han hadde på Damaskus og Hjem. Fantastisk. Fra religiøsitet til en brennende, troende forkynner. Jobb, han sier, kan en etioper forandre sin hud, og en leopard sine flekker. Og det vet vi at det er umulig. Men det er umulig. Kan en etioper forandre sin hud? Han er født med sort hud. Han kan, du kan legge ned og male han, og det hjelper ikke. Når huden fortsetter å vokse, så kommer det sorte frem igjen. Og en leopard, du kan sikkert male den også, og henge på den hos Stafasio. Men du kan aldri forandre den egentlige pelsen. Den er og blir flekkete. Og sånn er det at Jobb sier. Og slik er det dette med Paulus som har fremstått. Er det virkelig mulig å forandre denne religiøse etioperen til å bli hvit? Er det virkelig mulig å forandre denne skumle leoparden til å bli snitt som et lam? Og derfor var de redde for ham, de flykta for ham. Når han kom på møtene, så var de livredde for ham. De trodde simpelthen ikke at dette overhovedet kunne skje. Det er stygt og farlig å sammenligne med noen ting, men det ville være nesten som om noen sa, hør her, nå er Hitler blitt frelst. De som levde på den tiden i 30-tallet, 40-tallet, nå er Hitler blitt frelst. Eller, nå er de store kjentlingene, nå er de blitt frelst. Eller hvis du sa, for eksempel, har du hørt at paven er blitt født på ny? Ja, jeg tror jeg måtte ha sagt det mange ganger med stor sikkerhet, for at noen av de ene skulle løfte på øynene, noe å lure på, er det virkelig tilfelle? Og her er det Paulus, er det virkelig sant at denne mannen, når de kommer fra Tate i Jerusalem, denne mannen som er vår største forfølger, en religiøs morder av særklasse, en slags Henry Rinnan, som følger etter og fengser og torturerer folket med de mest brutale midlene, og fører dem fangene, er det virkelig mulig at han er blitt frelst? Nei, vil jeg si, aldri ikke den mannen. Hvem som helst, men ikke han. Men her ser vi altså at evangeliets verste fiende, han ble frelst. Og det skal vi ikke fatte mange ganger, og som dette er et slående eksempel på, og som er nødt til å tro på, og enten du tror på utvelgelse eller ikke, så er dette et utslag av utvelgelsens fenomenale makt. Når noen er utvalgt, så bør du si, jeg var utvalgt til dette, fra morslig. Når du er utvalgt, sier han, som jeg var fra evighet, sier han, i Efesbrevet. Når du er utvalgt til dette, og du opplever dette guddommelige, effektive, skapende kallet, så er det nødt til å si. Det ligger i selve utvelgelsens hemmelighet. Her er det at vi leser at han møter kong Herodes Agrippa den andre. For det var det. Det er det som her står Agrippa. Det er kong Herodes Agrippa den andre. Det var en mektig mann. Og Paulus misunner ikke denne mannen og tenker så. Tenk om jeg hadde satt der og vært en mektig Agrippa. Nei, han misunner ikke Agrippa et øyeblikk hans stilling. Det er tvert imot Agrippa som etter hvert begynner å misunne Paulus hans stilling. For det er noe ganske annet. Han sier nemlig, senere i denne samtalen, så sier han, jeg ønsker, sier han, til Gud, at ikke bare du, Agrippa, at ikke bare du, men alle som hører meg, var sånn som jeg. Han sier ikke, jeg ønsker at vi alle i menigheten var sånn som deg, Agrippa, og Festus, og Drusilla, og Benrika. Han sier, men jeg ønsker at dere var sånn som oss. At dere har fått oppleve det som vi har fått oppleve. Galaterbrevet 1 og vers 16. Men da han som kalte, utvalgte meg fra mors liv, og kalte meg ved sin nåde, etter sin vilje åpenbarte sin sønn i meg, for at jeg skulle forkynne evangeliet om han blant hedningene, hør nå, da samrådde jeg meg ikke med kjøtt og blod. De som har fått en virkelig åpenbarelse, ingen som har fått en sann åpenbarelse,
går og samrår seg med kjøtt og blod om det er sånn. Nei. Da har du ikke fått en nok overbevisende møte med ord. Har du fått et overbevisende møte, ikke bare med bokstavordet, men med ånden i ordet, så spør du ikke en sjel hva de mener om det. Da har du fått sett det med ditt indre blikk, og du har fått det stadfestet for dine øyne og for din ånd gjennom det som du har sett og hørt. Pris til Herren. Da samrør de meg ikke med kjøtt og blod. Du kan for eksempel bare tenke deg sånn som Noah. Ingen bibelskole som lærte Noah dette med arkbygging. Hvilken bibelskole skulle ha undervist om det? Fattes ikke. Det som disse åndens menn og kvinner som har brakt hemmelighetene til oss har kommet med, det har de heller aldri lært i noen bibelskole. I bibelskolene er det bare at du blir som en ny grammofonblad som presses ut av kompaniet deres, og så spiller du de samme tekstene og samme melodiene og samme ordene. Men de i Bibelen som hadde guddommelig oppenbarelse, de fikk det genuint, og de fikk det fra Herren, pris og Jesus. Ja da, han fikk beskjed, Noah. Han fikk beskjed. På den tid så er det så, Noah gjorde ett og alt som komiteen hadde sagt. Så ikke det. Noah gjorde ett og alt som Herren hadde befalt ham. På den tid har jeg lest i beregning over folketallet at det var kanskje ca. 250 millioner, noen ser litt mer, mennesker som bodde på jorda. For disse 250 millioner mennesker, som Gud hadde sagt skulle få gå i en vannflom, så bygger altså Noah en ark med åtte sitteplasser ved frokostbord, med åtte sengeplasser, plass til åtte i arken. Han bygde denne arken, og fikk da beskjed om hvor mange som var utvalgt. Han sier, du skal bygge den for deg og ditt hus, og da visste du, da må jeg bygge den for åtte stykker. Ja, men hva da med de 250 millionene? Ja, det vet kommer ikke noe. Det er noe Gud har fått beskjed om å bringe ut et budskap som skulle bli nådd av åtte stykker som skulle gått inn i denne arken. Så er det bare det at noe han fikk beskjed om hva mange som var utvalgt, det har ikke vi fått, heldigvis, og det er jeg glad for. At jeg har ikke fått noen beskjed om hvor mange mennesker som er utvalgt. Av de som jeg møter, og de som jeg ikke møter. Jeg har ikke fått noen beskjed om det. Men en ting som kan jeg i hvert fall si med sikkerheten, så kan du ta imot det. Vi også, og jeg også, i min åndelige bygningsomhet, bygger kun for de utvalgte. Jeg bygger kun for de utvalgte. Jeg forkynner for de utvalgte. Jeg ber som Jesus sa for de utvalgte. De som er gitt i fredelighet, det er de vi ber for, det er de vi virker for. Og så vil de ta imot det når dagen kommer, og da er de inne for det. Så spørsmålet er vi styrt av mennesker, eller er vi styrt gjennom Guds oppvarelse? Så er det Paulus, han sier her til kong Agrippa, på en måte sier han, kong Agrippa, det er en årsak til at jeg er sånn som jeg er. Det er en årsak til at jeg er her som jeg sitter i dag. Det er årsaken, det er at Gud åpenbarte seg for meg. Ja. Ja, har du noen beviser? Hva med ditt og hva med datt? Han sier, hva det enn er, så kan det være sånn, Paulus sier, at jeg vet en ting. At jeg fikk det gjennom åpenbarelse. Det greske ordet for åpenbarelse er apokalypto. Og det er derfor vi har for eksempel Johannes åpenbaring, Johannes apokalypto. Det var apokalypto, det betyr å pakke ut. Det betyr å åpenbare, det betyr å pakke ut noe som er innepakket og skjult. Når du åpenbares, så kommer det skjulte frem som er lagt skjult bak innpakning. Ja. Og det var sånn som du ser i 22 kapitler åpenbarer Gud da for Johannes på Patmos, pakker ut den ene tingen etter den andre, men den ene spennende, mer spennende enn den andre, gjennom 22 kapitler får han åpenbart av Gud hva som skal skje. Noen svingene hadde sett det var pakket inn, men da ble det pakket ut. Det motsatte apokalypto åpenbaring, det er katakolypto, som betyr å lukke til, pakke inn, skjule, stenge for. Og derfor så sier Jesus dette merkelige ordet. Da de kommer tilbake, hvis man har sendt ut for å forkynne, så sier han til sine 70, så sier han, jeg takker deg, de sier enda de urene åndene var oss lydige i ditt navn, og så videre, og så videre. Så sier Jesus, dette sier han, priser deg du himmelens og jordens herre, for dette har du skjult for de vise og forstandige, men åpenbart for de umyndige.
Ja, for således skjedde det som er velbehagelig for deg. Han sier på grep, dette har du katakalypto pakket inn, skjult, for de vise og forstandige. Og så har du apokalypto, du har pakket ut, for de umyndige. For de som ikke har noen myndighet i seg selv, og ikke står på sin egen forstand, de har du pakket det ut for pris til Herren. Så er det altså stunder hvor Gud bryter igjennom, og det er det som er det interessante gjennom historien. Stunder hvor Gud bryter igjennom. Det kan være bare til ett menneske, en hel nasjon. Det kan være til en i bygda, bygda du bor, eller hvor det måtte være. Så Gud henvender seg til et menneske. Og så blir både livet og tjenesten til forkynnere, for eksempel, snudd opp ned, sånn som på Paulus. Han var den ivrigste, han var klassens duks. Han var den ivrigste av de ivrige innom det fariseristiske lærerpartiet. Så kommer denne synet som han så der på veien, som snudde opp ned på det hele. Det er det som er vekkelseshistorien. Det er ikke bare om døperen Johannes det kan sies, at det fremstod en mann, Johannes evangelium 1, det fremstod en mann, utsendt av Gud, hans navn var Johannes. Ned gjennom historien har det fremstått menn som er utsendt av Gud, med forskjellige navn, men det som de har felles er at de er utsendt av Gud. Så for eksempel den gangen da Gud kalte ut Moses, og han hadde vært 40 år i Midjansørken, og før det hadde han vært 40 år i Egypten og alt dette, så er det at Gud taler til han i 2. Mosebok 3:5, så ser Moses en brennende tårnbuske, og så tenker han, hva i vide verden? Det har jeg aldri sett før. En brennende tårnbusk, en tårnbusk som brenner opp og vekker den, det har han nok sett. Men jeg har ikke sett en tårnevest som brenner og brenner og brenner uten å brenne opp. Hvilket vil si at den henter ikke kraften til illen i seg selv. Kraften til illen kom utenifra og ikke fra busken i seg selv. Og dette er jo et mektig bilde som ikke skal komme inn på her i dette møtet i hvert fall. Men da er det at Moses får beskjed om at nå, Moses, nå er du ferdig med å trø inn på hellig grunn, så må du, nå må du av med skoene. Nå må du ta av med skoene. Og jeg tegner Israel på at du ikke hadde løsevakt. Det er at du tar av det skoene. Da erkjenner du, jeg har ingen løsevakt. I hvert fall så var det sånn at Moses, han tok av seg skoene. Dette var ikke noen gammel tempelplass. Dette var ikke noen gamle rester etter et alter som hadde stått der, for eksempel Abrahams tid. Så Gud sa, ser du de steiner der borte? Det er noe som Abraham murte sammen en gang i sin tid. Så nå er vi på helgen. Det var ingenting sånn. I over 40 års vandring på kryss og tvers, i Midians ørken, hadde Moses aldri noen gang sett noe gudstjeneste på dette stedet. Han hadde aldri sett noen helligdom der. Ikke det merker som Gud kan reise opp en helligdom? Der må ingen ha sett noen helligdom før. Ja, hvordan det? Ja, jo. Har du sett det? Ja, jeg har sett det. Jeg har reist en vekkelsesevangelist i så mange år, og har sett plutselig så kan et hjem som har vært en syndens bule i byen, eller bygda, det kan ha blitt forvandlet til et bedehus. Hvor vekkelsen brenner inni det huset, den er godt, den er ikke menighet, de vil kanskje ikke ta imot den. Men i et privathus, sånn som i Obed Edoms huset, hvor arken ble satt dem, så er et eneste hjem som kanskje ikke var overhovedet noe som minte noen om noen helligdom før. Der er det plutselig blitt et vekkelsesenter. Sånn som vi leser om Moses. Ilden brenner det. Ilden brenner det. Og vi sang ofte i den tiden i disse møtene, så sang vi gamle tiders vekkelse. Nå er det store under Herren at det gjør. Så sang vi ingen vakre kirker, ingen tempel, men i stuene det trengsel var. Ingen ritual, alt var enkelt, men Guds kraft var mektig og fullbar. Og slik er det at Guds tjeneste har oppstått på steder, der hvor ingen mennesker kan si at dette er vi vant med. Her har det alltid vært møter. Men det er helt nyste, som for eksempel på Sinai. Plutselig så var denne Sinai-vulkanen der oppe på fjellet. Plutselig så ble det en gudstjeneste hvor Gud kommer ned og taler til Moses og leverer loven og alt dette som vi kjenner til. Åpenbarer for ham 165 hellige gjenstander og hvordan de skal lages og hvordan mål og vekter og hvordan farger og alt skal være på dem. Alt som hørte med til tabernakens gudstjeneste. Åpenbarer Gud der oppe hvor det aldri tidligere har vært noen møter. Aldri tidligere. Eller for eksempel, du kan gå til Betel, hvor Jakob overnatta denne natten. Det merkelige er med Jakob, han overnatta der i Betel. Det merkelige er jo at han sovna i Luz, han sovna i byen som er Luz,
og når han våkner om morgenen, så heter byen Betel. Og sånn er det at i løpet av en natt så kan det skje store ting for et menneske som roper til Herren. Og der inne i løpet av natten har han sett en stige som gikk like inn i helligdommen. Og der er Herrens engler steg opp og ned av den stien. Og der er det, han sa, Gud sa til ham, her er Herrens hus. Her er himmelens port. Ingen hadde hørt om det før, at her er Herrens hus, ute i, det var ikke noen alter, det var ingenting. Det var en stein som han la under hodet. Det var ingenting som minte om noe religiøst. Det er åpenbart til Gud seg. Men hvorfor sier du det, Torkel? Jeg sier det for å minne deg om det som egentlig er vekkelse gjennom historien. Det er ikke knyttet til katedraler og kirker og mange millioner bygge. Det er ikke knyttet til det. Det er ikke knyttet til monumentale bibelskoler og fakulteter. Det har aldri noen gang vekkelse vært knyttet til. Det har vært knyttet til det som folk overhovedet ikke vil forbinde med Guds vei å gå. Her er det han sier, jeg er veien. Vi kan ikke diktere på ham, vi kan deg han går. Men når, så flyttet Gud fra Betel, det var ikke noe mer møter der, stort sett. Vi finner det igjen i andre sammenhenger, men det pusser jeg, og nå ser jeg ikke det med noen forakt for noen kristne mennesker overhovedet, men jeg reiser av og til forbi Åmli, på vei opp og der på fjellet, og hvor vi har den lille hytta vår der. Og da kjører jeg forbi en bygd som heter Sandor, og rett ved veien der ved Sandor, der ligger der et lokal, et gammelt gudshus, et gammelt kristent lokale, som har tilhørt til frie venner, og det heter Betel. Og når jeg kjørte forbi der nå for noen dager siden, så stod det et svært skilt på frontdøra til salgs. Det er synd når Guds hus er til salgs. For Betel betyr Guds hus. Det er synd når det blir et salgsobjekt. At hvis du bare gir mye nok, så kvitter vi oss med Guds hus og himmelens port. Jeg sier ikke at de frie venner på noen måte tenkte sånn. Det er helt andre ting som ligger til grunn for dem. Sikkert er det trofaste venner som finner hverandre i husmøter og hva det måtte være. Men det var litt symptomatisk at Betel Guds hus til salgs. Men la oss ikke selge Guds åpenbarelsesstedene. Men her er det altså en busk som renner, som minner veldig lite om en helligdom. Ja. Det er, kjenner du den Gud som sier, se, jeg gjør noe nytt? Ja, er det noe nytt at Gud gjør noe nytt? Når du leser Bibelen, de første kapitlene, det er jo at Gud hver dag gjorde noe nytt. Første dag gjorde han det, andre dag gjorde han det, tredje dag gjorde han det, fjerde dag gjorde han det, som han ikke gjorde tredje dag. Femte dag gjorde han det, og sjette dag gjorde han det. Hele tiden gjorde han noe nytt. Så du kan se, så hver eneste dag i skapelsesberetningen, så sa Gud, se, jeg gjør noe nytt. Og englene så det. De var jo tilskuere til det, da han festet jorden på intertøm, da han satte ned grunnstøttene og søylene og skapte det alt sammen. Da var englene tilskuere, og det står at de ropte fry. De jublet, morgenstjerne jublet og alle Guds sønner, de ropte fry. Og her er det ute i ørkenen i Midian. Der ser englene også en helligdom som de aldri har sett før. Det er Gud som åpenbarer seg i en tårnebusk. For et nytt budskap, det skulle gis. Men før Gud kunne gi det budskapet, så sier han, kom ikke nærmere før du tar av deg skoene. Her må det en avkledning til, før du kan komme inn i Guds nærhet. Og det er en av betingelsene, det vet vi. Senere så sa Gud til Moses, for så går Moses og sier, ja, det er min bedehus. Det er her jeg vil gå. Hver gang jeg skal med Gud å gjøre, så vil jeg dra ut til den busken, der hvor busken stod. Men da hadde Gud flyttet fra hele busken. Men senere så sa Gud til Moses, da han var der på fjellet, så sa han, Moses, se her, tett ved meg, her på fjellet, her er et sted hvor jeg vil være, og hvor jeg vil ha min herlighet gå forbi. Tett ved meg er et sted. Så Herren har alltid et sted. Hvis vi er lydtørre, så vil han si, tett ved meg, der er et sted. Gud, han gjør noe overraskende. Og det var det han hadde gjort for Paulus i denne beretningen her. Og det er det Paulus forteller om, at det skjedde noe i livet mitt som forandret det hele. Det kunne Maria si, denne lille fjortisen, eller hvor gammel hun var, som gikk omkring på gatene der i Nazaret. Så hun sier, det skjedde noe. Det kom en himmelsk person til meg. Det kom en engel til meg, det var Gabriel. Og fra da ble hele mitt liv snudd totalt opp ned. Totalt opp ned. Ja.
Det var så revolusjonerende at jeg visste kanskje ikke hvordan jeg skulle takle det. Kanskje jeg måtte si det. Jeg måtte til syvende og siste, når magen begynte å vokse, fortelle forloven min at hør her, jeg må bare si det som det er, jeg er gravid med den hellige ånd. Hvem ville tro på noe sånt? Men Maria, hun visste at det var Gud som stod bak. Det som ingen andre direkte vil si, det er Gud. Selv om de har lest Esaias syn, at en jomfru skal bli forsømmelig, så er det virkelig noe vanskelig det er å tro på sånne ord når de blir satt ut i praksis. Og så er det jo fint, for eksempel lille Samuel, da han ligger der og sover på soverommet sitt, og gamle presten, han sov, som alle prester gjør, og han lå der og sov. Og så er det Gud kommer og taler til lille Samuel, og så er det at han sier, Herre, tal din tjener og hører. Eller for eksempel, som da Samuel kom, da Samuel kom til David, til Isais hus ved salmehornet, og sa, hvor er han som ikke dere har bedt inn her til festen? Han som er på utsida av leiren, han som ikke ble regnet med, hent han. Og med en gang han hentet han som ingen regnet med, så hentet Samuel oljehorn over ham, og hele Davids liv ble forvandlet fra den dagen. Ja, det var dramatiske ting, sier du. Moses, tornebusken, og Maria med Gabriel og alt dette her, og så kan du ta den. Men det kan også skje på en litt mer hverdagslig, udramatisk måte. At plutselig er ditt. Plutselig så befinner du deg i en helligdom, uten å vite det. Da Jesus kommer for eksempel inn i huset der i Betania, til Martha, Maria og Lazarus, da skjønte Maria, nå er hjemmet vårt blitt en helligdom. Nå er jeg ikke på en arbeidsplass, nå er jeg i et tempel. Så nå må jeg sette meg ned og lytte. For nå er Herren kommet inn og har gjort stua vår til et tempel, sånn som her i møte i kveld, pris til Herren. Så hun måtte sette seg ned. Ja, men har du ikke noe å gjøre da? Jo, men stunden er heldig, fordi at den hellige Gud er her. Pris til Herren. Gud henvender seg til privatpersonen. La meg si en ting som kanskje ikke kanskje ikke alle liker det, men som allikevel står fast ved enten du liker det eller ikke, så kan du undersøke, hvis du vil, i all kirkes historie, så vil du finne ut at Gud, han henvender seg aldri noen gang til kommittéer eller organisasjoner. Aldri noen gang klarer han inn og ber en organisasjon eller en kommitté gjøre noe. Han kommer alltid til enkeltpersoner, men det irriterer jo de som sitter der på toppen av sine organisasjoner, at de blir forbigått, de som tror de har all makt til å utpege dem som de vil, til å gjøre det de vil. Men sånn er ikke Gud. Han går alltid på utsiden med det han gjør. Så er det at Paulus forteller her om synet sitt. At før synet, skjønner du. Agrippa. Før synet. Det er før og etter synet, skjønner du, Agrippa. At før synet, så var jeg som alle de andre. Jeg tilhørte den samme tro som alle de andre. Jeg tilhørte den jødiske statskirken. Jeg var som alle de andre. Jeg trodde på alt det Gamaliel trodde på. Og etterpå så ble altså alt forandret. Det ble alt forandret. Det ble så forandret at de som synet de gjorde, at mine tidligere venner, klassekammerater, lærerne, teologene, mine tidligere venner, de ble mine fiender, som etter hvert sto etter livet og vil ta livet av meg. Og på den andre siden sette mine tidligere uvenner og fiender. De ble nå mine beste venner. Det var synet som gjorde det. Det var åpenbarelse på Damaskusveien som gjorde det. Synet, det gjorde at jeg ble frelst. Jeg ble døpt i Jesu navn. Jeg ble døpt i den hellige ånd. Og jeg fikk se sannhetene i Bibelen. Synet, skjønner du, Agrippa, det endret hele mitt syn. På hele Bibelen, de 39 Bibelene, Bibelbøkene i Gamle Testamentet, de fikk et nytt lys over seg. Han sier, jeg tror alt det som står skrevet i loven og profetene, men jeg tror det i lyset av den Guds åpenbarelse som vi nå har fått del i, priset være Jesus. 39 bøker leser jeg nå, Agrippa, i et helt nytt lys. Helt nytt lys. Bibelen er blitt en ny bok. Synet, det endrer mitt syn på Gud. Og det endrer mitt syn på denne Jesus som jeg nå har forfulgt i disse årene. Det endrer mitt syn. For jeg var der på Damaskusvei.
Plutselig så ble jeg slått nok ut, og jeg lå der i bakken, falt av hesten, deis i bakken, og der er det at jeg så dette strålende lyset på himmelen. Og med en gang så kom det selvsagt til min teologiske tanke. Det er det lyset som lyste for Israel gjennom mørken. Herlige syn, det er herlige lys. Dette er Guds åpenbarelseslyset, for det var sterkere enn solen, det var sterkere enn noen andre lys, og det er det bare Gud som er sterkere enn alle andre lys. Lyset over alle lys. Så når jeg så dette synet, sier det her, i det 26. kapittel, i det 14. verset, at det ble talt på det røsten som jeg, som vi talte hverandre, når jeg talte med dette som jeg så og fikk svar tilbake, så var det på det hebraiske mål. Og på det hebraiske mål så sier da Paulus, hvem er du, Jehova? Hvem er du, Yahweh? Hvem er du, Jehova? Og da kommer svaret prompte tilbake, at jeg er Jesus. Jeg er Jesus. Det forandret hele synet. At Jehova var Jesus. At han som du forfølger, Paulus, som heter Jesus, han er Jehova. Han er Jehova. Og det beviste da Paulus igjen og igjen i alle sine skrifter etterpå. Det var den grunnleggende holdning i hans forkynnelse. At det er ikke noen første, andre, tredje person i guddommen, men det er bare en Gud. Og denne Gud er åpenbart i kjød i Jesus Kristus. Hvem er vi, Jehova? Jeg er Jesus. Han som du forfølger. Og så sier han at etter dette synet, sier vi i Filippenserbrevet 3. kapittel, etter det synet, så kastet jeg all min teologi i søppelbøtta. Han sa, jeg akter det alt for skarren. Det hadde ingen betydning for meg lenger. Det jeg hadde lært av de andre hadde ingen betydning. Jeg akter det for skarren. Fordi at jeg har fått så mye mer gjennom dette synet enn det som jeg hadde gjennom teologien. Og så sier jeg det at opp gjennom tidene. Og slik, la meg bare si det. Du som sitter der et eller annet sted, i Norge eller skandinaviske land, eller hvor du er, og lytter til meg her i kveld. Vet du hvorfor du sitter og lytter? Du sitter og lytter fordi Gud gjennom tidene har åpenbart seg for mennesker. Det er ikke meg som står her som, ja, det er Gud, han har åpenbart seg for dere terkelse. Det er ikke det jeg prøver å si. Men derfor er det du lytter. Fordi at noe har ført deg til denne type forkynnelse. Paven lytter ikke på min forkynnelse i kveld. Kardinalene, biskoppene, en katolsk kirke, norske statskirkeprester, det må jeg si, det måtte være et helt unntak om noen de skulle lytte til meg. Men de som er blitt ledet trinn for trinn av ånden inn i Bibelens hemmeligheter, det er, du er en av dem som gjør at det er derfor du lytter. For trinn så kom det, som Herren, som Bibelen sier, at hans fotspor de drypper av fedmen. Og du har ikke stanset bare ved det første fotsporet, men du har gått videre inn i nye fotspor. Sitt som Luther, kanskje var det Lutheran, så fikk se, altså der han satt i klosteren, og trelle bundet av lovgjerninger, og med pålegg og bosøvelser, og pilgrimsøvelser, alt det der som det katolske kirke hadde pålaget. Så kjente han dette gangen ro i sjelen, og han leste i Efeserbrevet at han nådde dere frelst ved tro. Ved tro. Og han gikk til abbeden, og abbeden sa, det er farlig stoff å lese, legge det fra det. Men Luther klarte ikke å legge det fra seg, og opplevde da den frigjørende kraften som det er i dette, av nåde eller frelse, ikke med egne gjerninger, men av nåde eller frelse tro. Det er ikke av deg selv, det er en Guds gavetro. Så er det nye som kom Wesley, som det er det store Wesley-brødrene, tenker på John Wesley og disse Charles John Wesley, som ble grunnlegger av metodistbevegelsen. De fikk se noe mer. Luther, han fikk se, han nådde du frelst, men du forblir å være en synder, som synder hver dag i tanke og gjerning, og kjenner noen syns i sitt hjerte, og så videre, og så videre. Det får være sånn som det er. Men Vesterbøller fikk se at det er en dypere dimensjon i frelsen, som har med en grunnleggende helliggjørelse å gjøre. Det er derfor at de er metodister. Det er fordi de så en hemmelighet i det som ble kalt en second blessing. Altså en velsignelse som førte et skritt videre inn i frelsens bevarende makt og kraft til å stå imot synd og alt dette. Så er det at
Baptistene kom med pastor Smith og alt dette. Vi skal ikke gå inn på alt dette, men så i 1905 og 6 og 7, på den tiden så var det pastor Barrett fra Norge reiste til Amerika, han var metodistpastor, og han hadde mange jern i ilden, men så er det at pinsebevegelsen, gjennom hans forkynnelse, gjennom hans egen opplevelse, kom til Norge, sa han. Du sendte ditt ord til Norges fjell og ljos over landet strømte. Ja, det var ikke så mye ljos over landet i vikingtiden og Olav den Hellige og disse. Men da vi kom, disse som hadde personlig opplevelse av troen, da begynte lyset å strømme, og da er det at pinsebevekkelsen kom. Og i denne åndens dobbeltbekk, som bare kom og forkynte denne dobbeltbekken som flyter ut fra tempelet, så målte ånden opp tusen alen, fire ganger tusen alen, og ba mennesker å følge med. Inntil du kom til et punkt hvor du ikke kunne nå båndet med føttene, men du måtte svømme. Og det er jo egentlig det som er utviklingen i pinsebevegelsen, at vannet steg. Og vi opplever i vår tid at den store fylde av åndens herlighet og hemmelighet i ordet, den har vi fått del i en arbeid vi driver. Ja, for det er et arbeid hvor vi svømmer, der hvor enda mange andre mennesker har fotfeste på bånden av det hele. Men han sier svømmer. Hør nå her. Da vi finner her Paulus, han sitter foran Agrippa. Han sitter foran Benedikt og Festus og Drusilla. De er flotte mennesker. Høytstående mennesker som er her. Han sitter her. De er festkledde. Du kan se der for eksempel i det 25. kapittel, vers 23, dagen etter kom Agrippa Benedikt med stor prakt og gikk inn i salen med de øverste høvesmenn og gjeveste menn i byen, og så videre. Altså, det var mennesker i sine festklær, i alle sine pontifikalier og alle sine allsinstats. De hadde med seg sine hoffolk, de hadde med seg sine høytstående tjenere som var med og som passet på dem, at de hadde alltid trengt det til festklæret. De sitter der, på rad og rekke på første benker. Foran dem sitter en mann på gulvet antagelig. Han har ingen festklær. Han heter Paulus, og han har sine fangeklær og lenker. Han er hentet ut av kasjotta, han er hentet ut av fengselet. Men der han sitter, er han mye mer lykkelig enn de andre. Han sitter der i sine fangedrakt med sine lenker, og fryder seg over det synet som Gud har gitt ham på hvem Gud er. På hvem Gud er. På hvem Gud er. Ja, så grepet, antagelig, jeg vil tro det, og det fremgår jo av teksten, grepet og rystet, så lytter disse prominente personene til Paulus forkynnelse. De lytter til noe de aldri i sitt liv har hørt før. Og uten tvil, som på pinsedag, så stakk det dem sikkert i hjertet. Plutselig så skjærer en stemme igjennom i dette møtet. Det er Festus, står det. Han ropte med høy røst: du er vanvittig, Paulus. Du er vanvittig. På gresk står det mania. Du er altså crazy. Du er fullstendig ramlet for det. Du er sprø, Paulus. Hvorfor sier han det egentlig? Det er kanskje på en måte som du leser slutten av kapitlet, at denne mannen, han er ikke skyldig til noe kriminellt. Han er ikke skyldig til å fengsles. Så kanskje sier Festus på den måten at Paulus, det er ikke fengsel som er det rette stedet for deg, skjønner du. Det rette stedet for deg, det er lukket avdeling på et sinnssykehus, for du er bare totalt crazy. Og sånne mennesker skal ikke fengsles som andre kriminelle. De får være sammen med andre gale mennesker. Så han sier at du er vanvittig, Paulus. Ja, Paulus, du er vanvittig. Din megen lærdom driver deg til vanvitt. Jeg husker jeg var for mange år siden i en menighet. Jeg skulle redegjøre. De sa, kan du komme og redegjøre for dette merkelige synet du har, at du ikke lenger tror på treenigheten? Det har jeg jo heller aldri gjort. Men at du ikke tror på treenigheten, men tror på en Gud, og så videre, og så videre, og så videre. Så kom jeg dit. Og de var kalt sammen for oss i møtegommet i min syn. Og jeg siterte skriften igjennom. Jeg siterte over 250 skriftsteder. Det ble tatt opp på lydbånd og telt opp etterpå. Jeg siterte over 250 skriftsteder. Det er rett ut av min åndelige hukommelse. Og Guds kraft var det.
så blir det sagt av forstanderne, ja, så får vi høre da alle de som er imot det som terkelsen tror og lærer. Nå kan dere få fri, vær så ord, nå er ordet fritt. Ikke en menneske. Hva kan et menneske si imot 250 skriftsteder som klart beviser at Gud er en og ikke to og tre? Vet du hva forstanderen gjorde da han avsluttet? Ja, hvis ingen har noe å si, så avslutter vi da sammen. Men jeg har ett ord å si til deg, terkelsen sammen. Det er din egen lærdom driver deg til vanvidd. Takk for det. Ja, ja, sånn er jo det. Så man har jo opplevd det litt av hvert. Med andre ord, du har lest for mye i Bibelen, Paulus, din egen lærdom, sier han. Du har lest, Bibelen er gått til huet på den, bror. Du har lest for mye, du siterer for mye skriften, skjønner du. Ja. Så, når Festus ropte med høy røst, så kan det også ha den årsagen at Paulus var så inspirert, at han prekte så høyt, og når du har noe som brenner ditt hjerte, noe Gud har vist deg, så er det sånn som Jesus han talte med høy røst. Du kjenner du brenner, og når du brenner hjertet, så setter du litt mer trøkk på det. Og derfor så måtte Festus for å overdøve en inspirert og salvet predikanten, så måtte han rope og skrike, som Bjørn kunne sett henne, du er fullstendig godt av bok, du er vanvittig, forstår du, du er vanvittig, Paulus. Ja. Ja da, så kanskje var det for akkurat da, så var Paulus i full gang med å tale om Golgata. Du leser det i det 23. verset, han sier det at at Messias skulle lide, og som den første av de døde oppstandelse, Messias skulle lide, akkurat han er inne i det, med Golgata og Kristi lidelse. Og når dette her med Golgata, Kristi lidelse, Paulus var så inspirert at han har ristet det han sitter på Golgata og står og preker på det. Da er det at Festus, han griper seg av denne trangen til å stoppe munnen på denne predikanten. Eller kanskje jeg har en annen årsak. Og her ønsker jeg at du skal ransage det litt, du som sitter rundt omkring og lytter til meg da. Kanskje er det fordi at Festus, han ser at Agrippa er grepet av forkynnelsen. Og han tenker, nå må vi få stoppet det møtet før at denne skikkelige statsmannen begynner å falle på kne og omvende seg. Så han skriker til, fordi at han ser at Agrippa er grepet av forkynnelsen. Men uanfektet av Festus, inngrepen i møter, skrik og skål, det har man jo opplevd mange ganger i vekkelsmøtet, at det er noen som djevelen sender inn for å prøve å forstyrre deg og ødelegge, og få ta motet fra deg. Men har du et budskap fra Herren, så lar du ikke så lett stoppe. Så derfor så fortsetter Paulus uanfektet, og så sier han, tror du, kong Agrippa? Tror du, kong Agrippa? Han venter ikke på svar, for han vet det. Han sier, jeg vet at du tror. Ja. Det er noe man kjenner, en åndsforbindelse, at vandre. Kong Agrippa, tror du? Så sier han, du ser at han taler nå til han alene. Han sier, ikke tror dere som sitter her, konger og prinsesser. Tror dere? Han sier, tror du? Ja. Det er av og til at nå hendes til en enkel person. Tror du? Så får de andre tro hva de vil, men jeg vet at du har grepet forkynnelsen. Og det er det vi sier her i kveld, til du som sitter der hvor du sitter. Tror du? Tror du? Det var pinlig. Det var pinlig for Agrippa sin. For han sitter ved siden av dama sin. La meg ikke si kona, for det var ikke kona, men dama sin. Og henne Benerike. Og Josefus gir et veldig flatterende bilde av henne som en utagerende og som en skamløs kvinne. Han levde sammen med henne, seksuelt, han levde sammen med henne, enda hun var søstra hans. Og hun var tidligere gift med sin onkel Herodes, og senere, når det ble slutt med Agrippa, så ble hun elskerinnen til Vespasian, og til sønnen til Vespasian, som heter Titus. Så hun levde et ganske skamløst liv, og hun sitter nå ved siden av Agrippa. Og hun var overhovedet ikke noe interessert i at elskeren hennes skulle ta imot noe evangelium. Sånn er det, ja, hvorfor sier du det, Torkel? Er det fordi at du tror at jeg sitter ved siden av elskerinnen? Nei, det er ikke for det. Men det er fordi at kanskje du også sitter ved siden av mennesker som ikke er interessert, at du skal få tak i sannheten.
at du skal få tag i det som kan føre deg videre. Så derfor er mitt spørsmål til, hvem sitter du ved siden av? Hvem er det som hindrer deg i å ta imot forkynnelsen? Som Bibelen sier at dette ordet som sier at dårlig omgang fordærer gode seter. Når dere leser i Matteus 25 om 10 jomfruer, 5 var dårlige og 5 var kloke, og alle sovna, selv de kloke sovna. Og hvorfor sovna de 5 kloke da? Kanskje fordi de prøvde å holde kontakten med de 5 dårlige hele tiden. De 5 dårlige gjorde sånn en dårlig innflytelse på dem i menigheten at de sovna de som var kloke også. Ja, hva sier du det? Jeg har gitt om jeg har sett det. Gjett om jeg har sett det. Hvis de kloke fortsetter å menge seg med, og blande seg med, og prøve å tilfredsstille de dårlige, så sovner hele gjengen til syvende og sist. Derfor så snukker de og sover over hele linja. Så her ser du Agrippa, som er lusen og to negler, mellom Festus og Benedikon, og kjøtt og ånd, og kjempa en kamp mellom Guds frykt og menneskefrykt, alt dette som vi kjenner til. Bibelen sier at menneskefryktet fører i stedet. Så kan du si at, så kan du si det spørsmålet, du som er Agrippa, som lytter til, er det Festus og Benedikon, er det de som skal bestemme din evighetsskjebne? Paulus, han hadde lenker på armene, de andre, de hadde lenker i sjelen. Stakkars, vet du, det er en gruppe mennesker som jeg vil si stakkars til i kveld. Og kanskje er du en av dem. Det er de menneskene som svarer til det som Paulus og Agrippa senere sier her. Han sier det i 28. Agrippa sa til Paulus, det mangler lite at du overtaler meg til å bli en kristen. Disse det mangler lite kristne. Disse det mangler lite for noen stakkars mennesker. De har det ikke, men det mangler lite. Mangler det lite, så mangler det alt. Det du er, det vær helt, sier en av vår dikter, ikke sykkevis og det. Og sånn er det. Det er å halte til begge sider. For når Jesus kommer, så vil det vise seg at det at du mangler lite, det betyr at du mangler alt. Hvis du halter til begge sider, som skal, skal ikke. Det finnes ingen, hør meg her, det finnes ingen nesten kristen. Du kan ikke måtte si, jeg er nesten kristen. Jeg er nesten født på ny. Eller som den fortvilet 13-års jenta kom hjem til mamma og sa, jeg tror nesten at jeg er gravid. Men enten er man det, eller så er man det ikke. Det er ikke noe man kan bli nesten. Ikke at jeg er nesten døpt. Enten er man det, eller så er man det ikke. Det mangler lite. Kanskje dette lite sitter ved siden av det. Kanskje dette lite som hindrer det kan være en menighetsleder, en teolog, en eller annen familieband som binder deg til en kirke. Det mangler lite. Bryt med dette, uansett hvor lite det er. Og så hør på den forkynnelsen som kommer fra en sånn som heter Paulus her i Bibelen, og fra Guds menn og kvinner som har opplevd møte med Jesus på sin Damaskusvei. Bare hør på dem, for der du sitter, så har du noe som Benedikte ved siden av ikke har. Du har en lengsel etter noe mer i ordet. Du har en lengsel etter noen av dybdene av sannheten i ordet. De andre er såre tilfredse med å bare skumme litt på overflata i dagens tekst. Men du ønsker noe mer. Ikke la disse lite, det må du lite. Ikke la de hindre deg i å gå videre med Jesus. Du, det er en pris å betale. La meg bare avslutte med det. Han sier, da jeg fikk høre dette, sier Paulus, da jeg så det synet, da det strålte om meg, så sa da jeg kom meg og møtte disse troende der i Damaskus, jeg grådførte ikke med kjøtt og blod. Jeg gikk i skolen, sier til Gamaliel, og sa, hva mener du om det jeg har sett? Hva er ditt syn på dette med Gud? Han sa, jeg har fått noe som ikke kan diskuteres. Ja. Det kan jeg forklares, det kan blott erfares. Og sa de der hos Jesus. Ja da. Og det var min lille hilse til deg her i kveld. Derfor, kong Agrippa,
ble jeg ikke ulydig mot det himmelske syn. Har du vært ulydig mot det som Gud har ville vise deg? Har du sett ting, men din ulydighet og din redsel for andre mennesker har gjort at du har kommet deg tilbake? Så utfordrer deg her i kveld til å gå et skritt videre. Jesus kommer snart. Og er det noen tid, bror og søster, er det noen tid som vi kunne si det med all styrke og overbevisning at Jesus kommer snart, så er det i dag. Alle tegn på at antikristens innkomst er nær for døren. Han er på banen med sitt system som vil fange alle mennesker. Så må du ha gjort det opp noe i ditt indre. Nå tror jeg at Jesus kommer før trengsel, som jeg har sagt. Selv om jeg har sett noen har gått imot meg på Facebook og så videre også, og medder at det ikke er sant. Så jeg er mulig villig til å møte en vær på de spørsmålene. Jeg tror på Bibelens ord om disse tingene, og det er jeg ikke alene om. Det er god gammel pinseteologi, og det er det. Så det henter du fra Bibelen. Pris være. Så ta imot Jesus, søk han mens han finnes, og kall på han den stunden er. Ja, Agrippa. Du sitter der, Agrippa, og hører på meg. Kall på han den stunden han er. I neste øyeblikk er ikke Paulus det. I neste øyeblikk er ikke Kalle det. Men i dag er frelsens sak, i dag er Gud å finne. Halleluja. Det er en sang som i mangel at vi har noen skikkelige sangere her, så kunne jeg bare prøve å synge den sangen gamle evangelium om Jesus lyder her. Kan du altså nynne med det også? Det gamle evangelium om Jesus lyder her. Tross bostad og fortøkkelse så kommer det igjen. Og det gamle livet det kan ikke rette. Nei, det med det rør og det andre som det kjøpte Jesus.
lytte til i kveld. Og sikkert er det noen som kan være uenig i noe av det jeg har sagt. Men ingen som er frelst kan være uenig at det er synet som har forandret alt. Det er synet på deg. Det er synet på det som jeg har fått sett i Bibelen som forandrer alt. Det er synet på sannheten som gjorde at noen av de som sitter og lytter til måtte gå ut av kirken. De måtte forlate sine religiøse sammenhenger. Og fremfor alt, synet på deg, fengsta dem og fanga dem inn i dette underbare kjærlighetsforholdet, så de måtte sa farvel til synden og verden og alt som hører dem til. Og nå ber jeg Gud at du som har vært her i kveld, og som har latt ordet gå ut til de mange hundrevis som lytter på dette her, at du måtte la noen ta en avgjørelse, at ikke bedre rike sitter der og bestemmer hva de skal gjøre i dagen som kommer, men at de må ta imot forkynnelsen ifra noen som har fått sett sannheten åpenbart i ordet, i Jesu navn. Amen.